Vi går inn i den hukken der også. Oh, ja, okay. Jeg trives når vi jobber sammen, løfter hverandre, bidrar til å gi hverandre kunnskap og gi hverandre råd, og bidrar med å hjelpe lærlingen på vei. Veldig bra. Hun er veldig flink på å lære fra seg faget, holdt jeg på å si, og så brenner hun virkelig på faget sitt, og klarer veldig godt å formidle det for oss som tar fagbrev. Tina. Ja. Unni er gjennom sin faglige integritet en enormt god ambassadør for renholdsfaget. Ta den flekken, Sonja. Flott. Motivasjonen er jo å se at både lærlinger, kollegaer, etter hvert som de får kunnskap og erfaring, så mestrer de. Og det gleder meg enormt når jeg ser at de mestrer. Og de blir selv veldig, veldig stolt og ønsker å yte 150%. Det er samme sted. Du er et fantastisk menneske å forholde seg til. For hun er alltid positive, alltid blide, og alltid villige til å gjøre det litt ekstra. Da. Går det fint med dere? Det er veldig, veldig hyggelig for å si det sånn, og det bidrar til at jeg vil stå på enda mer og like mye som jeg har gjort inntil nå, så jeg gir meg ikke med det første. Mm. Alle kan gjøre rent, men ikke alle kan utføre det profesjonelt, sånn som vi.